Hører dere meg? Det er bra. Jeg stiller da dette spørsmålet fordi jeg opplever det at vi i stadig større grad blir bombardert med det digitale perspektivet. Vi gjør det i stortingsmeldinga, vi gjør det i IKT-satsinga. Og så lurer jeg på da, er det sånn at vi kanskje skal stoppe opp litt og tenke litt på om det ligger noe mer bakom som er viktig å ta tak i? For er det for eksempel sånn at det er en egen profesjonsfaglig digital kompetanse? Eller er det ikke kanskje snakk om å være profesjonell som lærer eller utøver av andre ting som har noe med å få barn og unge til å vokse og utvikle seg? Dette er myldre av perspektiver som blir overrumplet. Det er ikke så lett å ta ned. Og vi er jo også nå inne i fagfornyelsen, som er en ny sånn læreplan som kommer i Norge hvert tiende år, cirka, med føringer som er sterk og klar og overordnet, og så skal det omsettes til praksis i en hverdag med barn og unge. Og innledningsvis så kommer jeg tenke på han femteklasselæreren som under den læreplanen som heter L97, kom på at han virkelig skulle ta ned det som var de store føringene i den satsningen. Da gikk det på at skolen skulle reparere samfunnsutfordringer av type verdiforvirring og normoppløsning og sånne ting, så han bestemte seg at han skulle sette i gang et verdiprosjekt i femteklassen på mandagsmorgen. Og starte i lyttekroken med selvsagt han som da hadde gått på lærerskolen i Piaget-tida, starte med spørsmål og få ungene til tale, og så stille en ungene spørsmål. Unger, hva er den viktigste verdien i livet? Det var mandag, det var helt stilt, så det var andre plasser, så må jeg gjenta spørsmålet. Unger, hva er den viktigste verdien i livet? Om sider en som rekker opp handen sin, det er peng. Det var selvsagt feil svar, og hva er det lærere gjør når svaret er feil? Jo, later som at det ikke er kommet. Og gjenta spørsmålet. Unger, hva er den viktigste verdien i livet? Så en til som rekker opp hånda, så blir ja, hva mener du da? Ja. Nei, det er noe penger. Og så går det liksom sånn at han skal dra i gang det store verdiprosjektet og omsette den læreplanen, og virkelig så rydde opp i det her med verdiforvirring og normoppløsning. Og så begynner elevene å synes at det er penger som er viktigst. Men så er det jo sånn med lærere at de ofte har kjennskap til de elevene som er veldig gode på en øvelse, nemlig den øvelsen gjett hva læreren tenker på. Og i klassen her så var det ikke Raimond og Glenn Harry og Morgan, men det var Kristine. Og han henvendte seg til Kristine og sa, innenfor deg da, Kristine, hva er viktigste verdien for deg? Nei, det er noe penger, ja. Og så begynte det å bli litt vanskelig å få dratt i gang det her da. Og står der og strever litt, og så rekker det ikke noe mer da, for plutselig så er det en liten som rekker opp hånda. Og så spør jeg, ja, men innenfor deg da, læreren? Hva er viktigste verdien i livet for deg? Og kommer helt bakpå, og så kremte hun, og så sier hun at ja, det må være kunnskap, utdanning og kompetanse. Og så svarer hun ikke, ja, jeg er ikke rart, læreren. Det en av minst av har han mest lyst på. Altså, det som er lærerens største profesjonelle gave, det er blikket. Eller hørsel, eller alt det som er evne til å ha fokus på dem som skal bidra til å utvikles. Det er det helt avgjørende. Og da er det jo interessant å se på, hvis vi tar det blikket inn mot det som da barn og unge i dag formes av, og det de skaper selv, så kan vi undre oss litt, for eksempel, når ungene skal fremstille naturfag gjennom en animasjonsfilm. It's like, I don't care about nothing, man. Roll another blunt. Yeah. Until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high.
Det var så i 2004 jeg hadde et prosjekt hvor poenget var å få elevene til å reformulere naturfaglig kunnskap gjennom egne animasjonsfilmer. Den største utfordringen i 2004, det var alt det tekniske utstyr som skulle til for å få til en sånn film, og den tiden det tok å redigere og sånne ting. I dag er ikke det en teknisk hindring i det hele tatt. Men kjernen her er jo det. Når du får elever til å erobre et digitalt medium for å sette sitt stempel og uttrykk, så er det noe som læreren kan se i forhold til hva trengs det for å bringe dette uttrykket til en større grad av faglighet. Det er altså da et uttrykk hvor elevene har reformulert innholdet i læreboka over mot en animasjonsfilm. De har bearbeidet gjennom plastelinaproduksjon. De har filmet og redigert. Og så, for å på en måte sette sitt stempel på det, så velger de å underlegge med den musikkformen som de ønsker å bli identifisert med. Altså, en kobling mellom identitet, liv utenom skolen og reformulering av kunnskap. I 2007 så jobbet jeg med noen andre elever, noen ungdomsskoleelever, som laget produksjoner i film gjennom å redigere og reformulere dataspill. Så det her er da ungdomsskoleelever som lager et fjernsynsprogram i form av en film, og hvor de da har klippt ut elementer fra dataspill og lager dagsnyttsproduksjoner, de lager konserter og så videre. Og til det har de da en hel rekke av de verktøyene som fantes da til å produsere dette her for å lave en satirisk fremstilling av hva er det som foregår i media. Det var også i 2007, og så her var det såpass tungt teknisk at det tok lang tid, og den barrieren har vi heller ikke i dag. Og så har vi da Ronny, som jeg møter på en ungdomsskole, hvor jeg skal ha et foredrag for læreren, og så går jeg inn på rektors kontor, og så sitter for å planlegge litt med rektor, og der sitter hun med Ronny, som da er kastet ut av nynorsktimen for n-te gang. Og så banker det på døra, så går rektor ut, og så blir jeg sittende der med Ronny på 2 meter, som han nok en gang kastet ut av. Så jeg prøver meg på Ronny, og så sier jeg, ja, du trives ikke på skolen, nei. Nei, og så kommer det jo da en del ord og uttrykk som ikke egner seg for en gjentakelse. Og så prøver jeg meg nå etter hvert, så, men hva liker du å holde på med på fritiden da? Ja, han er på nettet sin. Åja, det er dataspill og sånt. Nei, ikke. Ja, er det film og sånt? Nei. Det er hva du gjør på nettet. Det er selv. Og så visste jeg da at han har lastet ned et program som heter Alibaba, som er en internasjonal nettportal for dem som vil importere utstyr fra Kina for å ha selv i sin egen nettbutikk. Så visste jeg at Ronny, han hadde altså en egen nettbutikk som solgte deksler og sånn ekstrautstyr til iPhone, som var importert fra Kina. Alt foregikk på engelsk, egen webside. Altså han gjorde en hel rekke operasjoner i sin fritid, som skolen overhodet ikke var i nærheten til å forstå noen ting av, annet enn å hive ned fra nynorsktimen, for han ble så urolig fordi det passet ikke han. Det her handler om at det er sånn at den digitale kompetansen hos barn og unge, den er i liten grad skolerettet. Men de har noen hverdagserfaringer som er digitale. Enten de driver med netthandel, eller dataspill, eller som den studien her viser, at det er ganske mange unger på barneskolen som lager filmer og setter sammen lyd og bilde. Men skolen forholder seg til det hele tatt, for skolen bringe inn det digitale sånn som de gjør med andre ting. Altså, det skal bygges opp med små byggesteiner. Først skal du lære deg Word, og så skal du lære deg Excel, og så skal du liksom ta det trinnvis. Og det er litt i motsatt av det som ungene går da.
Og så viser da smilstudien til Kromsvik at det er faktisk ikke teknologitilgangen som er utfordringen. Det er måten elevene blir utfordret på med de mulighetene som ligger knyttet til de erfaringene de har før. Og så viser jo en del studier at det er jo sånn at ungene utvikler noen læringsbaner som er mer knyttet til livet utenfor skolen enn i skolen. Og skolen møter ikke de læringsbanene med å ha det skolerettet og den såkalte digitale kompetansen med ferdige programmer og alt mulig sånt. Det møter ikke det, og da blir det litt utfordrende. I den GEP-prosjektet som har forsket på 1-til-1-bruk av PC-er og nettbrett i Bærumsskolen, de har noen sånne oppsummeringer som er sentrale, synes jeg. Nemlig, når vi bringer inn dataverktøy som gir elevene nye muligheter til å uttrykke seg, hva slags elevrolle er det da vi skal ta tak i? Problemet er jo det at hvis du behandler eleven som en konsument, som skal gjøre de oppgavene læreren sier og repetere det, og ikke utfordre den til å være produsent, så er det ganske vanskelig å ta i bruk alle de erfaringene elevene har. Og hva er det da som er viktig å se på av utfordringer for elevene når de skal ta i bruk de læremidlene som ikke er tradisjonelle? Og ikke minst, hva slags rolle får læreren? Altså, de helt grunnleggende forståelsene av hva det vil si å utfordre en elev, hvilke type oppgaver eleven skal få, og hvilken rolle læreren skal ha, det blir faktisk veldig utfordret når vi skal jobbe med det digitale. Men så er det jo sånn at vi da ofte kommer til det når vi snakker om nye teknologier, at det trues på et eller annet måte. Altså vi overveldes jo i dag av forskning som peker på at man blir mindre empatisk, man glemmer mer, man husker ikke godt, for man noterer ikke med penne og blyant og alt mulig sånn. Og da vil jeg bare minne om den første trusselen som vi kjenner historisk når det gjelder teknologi. Den stammer fra det 2400 år siden. Det var Platon som opplevde at bokstav- og skriveteknologien trua hans muntlige dialog. Og i en av hans dialoger som heter Phaedrus, så peker han på følgende. Altså denne oppfinnelsen, og da snakker vi jo nå om bokstaven som er kommet inn, og man kan da begynne å lage tekst. Denne oppfinnelsen vil gjøre sjelene glemsomme fordi de ikke lenger vil bruke sin hukommelse. Ting vil bli hentet utenfra ved hjelp av fremmede symboler. De vil ikke huske dem selv. Det vil bli gitt noe som ligner på sannheten, ikke sannheten selv. Du vil lære opp uviktige viktigperer, skriv Platon for 2400 år siden. Og det er jo sånn vi har hatt utviklingen, ikke sant? Vi har startet med overgangen fra taleteknologi til skriveteknologi. Innenfor skriveteknologien så har vi hatt utgangspunkt i bokstaven, altså derfor snakker vi om litra og litteracy. Og så har det skiftet da med steintavler, runestaver, papyrus, pergament, og så videre, til vi får den store endringen i dag, hvor overgangen er fra bokstavert tekst, altså bokstaven som minste enhet i noe som skal være meningsbærende, til tegnet, som da kan være sammensatt av bilde, lyd, film. Altså blir utfordringen når elever har tilgang på andre typer tekstformer, som er mye rikere og som er sammensatt semiotisk, hva er det da vi må ta tak i? Og det er jo det som er det kjernen i det digitale. Det er uttrykksmuligheten og slike ting. Og så ser vi jo da at når vi snakker om litteratur i dag, så ser det jo sånn ut. Alfabetiseringen går gjennom ikona. Og vi ser jo det at 1-til-1,5-åringer er i stand til å navigere seg ganske godt inn på å finne en spillside for barn, bare gjennom å gjenkjenne ikona. Slik at vi har i dag to leseopplæringer. Vi har den leseopplæringen som er bokstavert, og så har vi den ikonbaserte leseopplæringen som ungene
gjøre lenge før de kommer på skolen. Og så fortsetter jo det her nå da, med at teknologien går videre over til det som vi kaller robotisering, og hvor da det å mate algoritmer inn i, inn i maskin skaper det vi kaller kunstig intelligens. Altså for eksempel den AlphaZero-algoritmen som da i 2017 knuste Stockfish i sjakk. Altså den Stockfish-maskinen i sjakk. Og vi har talegjenkjenninger. Vi kan ha oversette direkte gjennom øret til språk. Og vi har algoritmer for å kunne kurere influensa. Det er den store utfordringen. Og så er spørsmålet da, i den her fremtiden som ungene skal inn i, de algoritmer de skal inn i, skjønner vi egentlig hva ungene strir med, eller hvordan de navigerer og forholder seg til sine egne resonemanger? Jeg gidder å få høyre igjen. Det fire skal. Og da måtte jeg seks. For jeg hadde seks er en 20 der. Ja. Og da skal jeg seks der. Da er det like 12, og så jeg tok 6 til. Så ble det 12 pluss 12, da er det like 24. Så ble det pluss 12 til, da ble det 6 pluss 6 til. Da ble det 42, og da var det 1 eske. Og da kom jeg på at det ble 42 pluss 42. Og da har jeg tatt 2 av eskene der. Og så det er 2 siste eskene med 42. Og 42 pluss 42 blir 84, og så blir 84 pluss 84. Lånt vi 20 derfra, og la jeg ned de der, det stod 88 her da. Så ble det 20 over dit, og så ble det 60, så 100 der, så ble det 160, og det er 4, 8 da. Og da ble det 168. Altså et sånt konkretiseringsstykke i matematikk for å forenkle ungene sin måte å løse matematikkstykker på, og så får vi resonemanger av den der typen der. Og i en 5. klasse så kan det være en 4-5 forskjellige sånne resonemanger som er egne resonemanger. Og spørsmålet er jo da, forstår vi nok av hva er det elevene basker med? Forstår vi nok av hvordan de resonerer og utvikler seg? Og skjønner vi hvordan vi skal starte en prosess slik at disse samme ungene skal være i stand til å forstå en verden som er styrt av algoritmer i større og større grad. Og da synes jeg den som har tatt det perspektivet mest lengst, det er Einstein, som sier det at kanskje er det sånn at forestillingsevne trumfer kunnskap. Og at når det gjelder den analoge kompetansen i en digital verden, så er det mangel på forestillingsevne. Det er mangel på forestillingsevne, hva unger kan gjøre uten digitale hjelpemidler, og det er også mangel på forestillingsevne, hva det er mulig at elever kan gjøre med hjelp av digitale fremstillingsformer. Og det store spørsmålet er, hvordan skal man legge til rette for læringsprosesser hvor elevene får oppgaver, hvor de får utfordret seg gjennom både analogt arbeid og gjennom digitale uttrykksformer. Det er kanskje det mest grunnleggende vi skal ta tak i. Men så er det jo sånn da at skolen møter jo det her sånn. Altså, det her er skolens møte. Man møter nå den digitale verden med læringsplattformer som ser sånn ut. Og for meg er det jo sånn at en plattform, det tenker jeg, det er det som står igjen når toget har gått. For virkeligheten til ungene er jo sånn. Altså den digitaliserte læringsplattformtenkningen skal liksom være det digitale motsvaret på skolen til en virkelighet som består av ulike typer dataspill, ulike typer måter å kommunisere på, ulike måter å legge ut det man selv har laget, og så videre. Så det blir på en måte et gap mellom skolens
forståelse av hva den digitale kompetansen, og hva må vi lære som lærere for at vi skal være digitalt kompetent. Og oppi alt dette her så mister vi det som det elevene blir preget av. For det faktisk sånn at de fleste unger i dag, i hvert fall når de kommer i overgangs mot pubertet, har en digital dings som de på en eller annen måte knyttet til 24 timer i døgnet. Så vi kan nesten snakke om at det en slags kroppsdel. Og i det bildet så må vi da kanskje tenke litt annerledes enn det tradisjonelle med læringsplattformer og den type ting. Og så er det jo sånn da at igjen så får vi det her trusselen da. Altså at mobiltelefonen, den ødelegger hele tiden. På samme måte som skriveteknologien ødela for Platon, så ødelegger nå mobiltelefonen for det som foregår i skolen. I stedet for kanskje å tenke at når elevene har med seg mobiltelefon, så må man være veldig nøye med når vi kan bruke den som et læringsverktøy, og når det ikke skal brukes som et læringsverktøy, slik at de kan trenes opp til det. Og et forbud, det gir jo ikke muligheter for trening. Jeg husker for min del, når jeg gikk på barneskolen, så strevde jeg med håndskrift, fordi jeg hadde penn og blekk. Og hver gang jeg skulle prøve å forme en bokstav, så sørte jeg blekk, og så fikk jeg trekkpapir, og så det gikk ut. Og så kom kulepenna. Og fantastisk. Lett å skrive. Men nei, da var det en teknologi som var skummel for håndbevegelsen. Så da var det forbud mot kulepenn. Og så går det noen år, og så kommer kalkulatoren, som da gir en mulighet til å gå over fra rene hukommelsesregnestykker til problemløsning. Men nei, da ble det juks å bruke kalkulator, så da ble også det forbud i Trondheim, så var det til og med hadde skoletidere vedtak om forbud mot kalkulator. Og sånn er det jo snakk om fordi vi får fokus på den digitale eller den teknologien i seg selv. Og ikke det at når det kommer en ny teknologi, så må vi tenke på nye andre måter med det vi gjør analogt. Altså, når elevene får en kalkulator tilgjengelig, eller en mobiltelefon, så må arbeidsdagen på skolen reguleres på andre måter. Oppgavene må gis på nye andre måter. Man kan på en måte ikke gjøre de samme tingene når man får en ny teknologi. Og da blir det ofte sånn at man egentlig bare har satt strøm på den tradisjonelle pedagogikken med dyre dyppedingser. Og tradisjonell pedagogikk brukt på dyr teknologi, det er ekstra dyrt. Så spørsmålet om vi greier da å tenke grunnleggende sett litt annerledes, se litt på oppgaver, elevrolle og så videre. Og da er det jo noe med Immanuel Kant sitt sitat, nemlig det at erfaring sier oss at noe slik og slik, men ikke at det kan være annerledes. For det er jo sånn da at når man bruker sine gamle erfaringer i møte med ny teknologi, så mister man kanskje det annerledes perspektivet. Det å kanskje da gå inn i det litt mer uforutsigbare, uforutsette, prøv å øke graden av forestillingsevne og stille noen nye spørsmål, i stedet for å sementere ting i forhold til det man har gjort før. Og da er vi over på kanskje det som jeg tenker er det vesentlige i forhold til digital kompetanse. Det er ikke nødvendigvis alle de elementene knyttet til det som blir kalt profesjonsfaglig digital kompetanse. Men det er det grunnleggende i det å ha fått lov til å forvalte en profesjon. Nemlig det at man har tillit til at lærerne har evne og vilje til å utføre arbeidet sitt på en hensiktsmessig måte, kunne forklare hva og hvordan, men også kunne redegjøre for sine vurderinger og beslutninger og begrunne hvorfor. Og da skjønner jeg veldig godt han faren som stiller noen spørsmål når ungen på 9 år kommer hjem med en iPad
og får beskjed om at nå skal det være læringsverktøy. Og når han da stiller det spørsmålet, ja, hvorfor, så får ikke noe svar. Og da jo noe av det som utfordringen med digitalisering, nemlig at vi ikke har jobbet grunnig nok med de vurderingene og begrunnelsene for hvorfor vi skal bruke det, på hvilken måte i de situasjonene som vi skal bruke det, og ikke bare innføre det eller rulle ut som en del av de her begrepene som brukes i forhold til digitalisering. Og da må man kanskje begynne å tenke litt systemisk bare her hvis du jobber på en skole. Og da kan vi tenke oss at det er i hvert fall fire dimensjoner som henger sammen. For det er nemlig sånn at i det øyeblikket du bringer inn en ny teknologi, så forstyrres balansen mellom oppgaver, aktører og strukturer. Når for eksempel for noen år siden fylkeskommunene i Norge vedtok at elevene skulle få hver sin bærbare PC, så gjør man et vedtak på teknologisiden, og så stiller elevene opp på skolen første skoledag om høsten, tar opp PC-en og bruker den til det de er vant til å bruke den til, nemlig spill og VG og Facebook. Mens læreren starter timen sånn som en alltid har gjort, nemlig med å gå på tavla og ta frem krittet, og skal da formidle på samme måte, og så blir det krasj mellom oppfattelsen til elevene om hva de skal bruke teknologien til, lærerens rolle i forhold til hvordan han møter det, og så får du da de her diskusjonene om hva skal vi nå gjøre for å få stoppet det at elevene sitter og surfer på nettet mens læreren står og forklarer. Og så fikk man da teknologiske løsninger på det. For eksempel brandmur, steng nettet, ta strømmen, altså en hel rekke sånne teknologiske ting som egentlig førte til at vi fikk noen veldig gode hackere blant elevene. For da ble det jo det å komme rundt brandmuren eller komme seg rundt andre tekniske, det ble jo en utfordring for enkelte elever. Og så kom de seg videre, og så måtte man jo finne en annen teknisk løsning. I stedet for å tenke sånn at når vi skal inn med en ny type teknologi, så må vi kanskje før teknologien kommer begynne å diskutere. Når denne teknologien kommer nå, er det sånn at det må være litt annerledes med hvilke roller aktørene som skal jobbe sammen om læring skal opptre? Eller er det kanskje sånn at vi må tenke litt annerledes i hvilke type oppgaver vi skal få for å gå løs på denne teknologien? Slik at når teknologien kommer, så har man vært gjennom noen forståelser av de endringene som faktisk må gjøres for at teknologien skal bli produktiv. Og det har vært problem i veldig mange sammenhenger. Det er også sånn at en del fylkeskommuner og kommuner har politikere som er veldig for digitalisering, og så vedtar de innføring av PC 1-1, de vedtar innføring av nettbrett, og så plutselig kommer bare trallene tilkjørt til skolen, og så starter man skoler og har plutselig fått alle de her brettene, som man egentlig ikke har jobbet grunnig nok med. Hva skal vi bruke dem til, og hvorfor skal vi bruke dem? Så vi trenger, tenker jeg, en måte å senke noe av tempoet på innføringstakten av teknologien, slik at vi får gått gjennom det som er de grunnleggende forståelsene for ja, hva er det her er godt for, hva betyr det for meg og deg som lærere, og hva slags type oppgaver kan vi gi elevene. For noen år siden så var jeg med og innførte kurs i bruk av sånne interaktive tabler og jobbet med en barneskole på den måten at vi satt sammen et par av litt ivrige, teknisk interesserte lærere som hadde lært seg bruken av de her interaktive tavlene, som skulle jobbe sammen med lærere som ikke var kjent denne teknologien så godt. Og så observerte jeg i en førsteklasse en ivrig ung lærer som da skulle overbevise den førsteklasselæreren om fortreffeligheten
ved et tegneprogram, Paint. Og han går løs som en knivseller på martnan, sant? Altså, ikke nok med det, du kan gjøre sånn og sånn, og ikke nok med det, sant? Han selte inn og selte inn og selte inn. Og så hadde hun sjekket litt og følt litt med, og så bare si at stopp, stopp. Nå har jeg I hvert fall fått med meg en viktig ting her. Det programmet her kan jeg I første omgang bruke til en ting. Jeg kan bruke det til å bevisstgjøre førsteklassingene forskjellen på begrepet linje og begrepet strek. Jeg tenker vi stopper der, for nå kan vi jobbe med det. Fordi det programmet her anskueliggjør for ungene at det går an å bruke den tavla på en sånn måte at de faktisk får til en korrekt linje, som da et begrep, matematikkbegrep til forskjell fra en strek som ikke da korrekt på samme måten. Så det var det hun fikk ut av det. Fordi hun tenkte på sine elever, og så tenkte jeg på hva den faglige muligheten her. Så det å tenke hvem mine elever, og hva det som det her kan brukes til for å forsterke en faglig dimensjon I faget, det jo ganske analoge kompetanser ut fra mitt begrep. Så har vi jo det her diskusjonen som veldig interessant, nemlig at bruken av skjerm, og sånne ting, det påvirker jo hjernen. Og da det jo en del ting som vi kanskje må ta med oss på veien av den nyere forskningen, som for eksempel viser det at det når nevronene I hjernen kommuniserer og møtes I nettverk, at vi øker det vi kaller hjernens plastisitet, altså hjernens evne til å ta inn ny informasjon, hjernens evne til å koble informasjon, hjernens evne til å lagre og utvikle. Og da det jo noe med at hva det da som beriker disse nevronene som da smelter sammen? Jo, det det de kaller berikende omgivelser. Og det består av rike erfaringer, kobling av erfaringer, motivasjon og søvn. Og da det jo I hvert fall sånn at det siste punktet, søvn, fortsatt ganske kraftig analogt. Mens erfaringer kan være både digital og ikke-digital. Så vi må kanskje nyansere dette bildet med at det skjermen som da dreper, til å si at vi må ha med noen flere elementer inn I dette her, slik at vi da for eksempel forme motivasjon, for det faktisk sånn at noen ganger så det motiverende for elever å jobbe med digitale verktøy. Altså hvis motivasjon fremmende for plastisitet, skal vi kanskje tenke på, kan vi da bruke digitale virkemidler til å motivere? Kan det også være sånn at forutsetninger for å få rike erfaringer, selvsagt at du må ha en mengde analoge erfaringer? Men at det også kanskje finnes muligheter å koble analoge erfaringer med rike erfaringer. At det hele diskusjonen blir hvordan skal vi jobbe systematisk med forholdet mellom rike analoge erfaringer og rike digitale erfaringer. Og hva en rik digital erfaring? For eksempel så vil jo det å kunne reformulere et kunnskapsinnhold I form av en video, eller å utvikle en blogg eller en nettside, kanskje være berikende som erfaring. Mens det å ensidig sitte I klasserommet på den interaktive tavla og jobbe med lærebokas variant på smartboardet, det ikke sikkert at det så berikende. Det ikke så sikkert at en lærebok som satt strøm på en interaktiv tavle like berikende som det å produsere et faginnhold. Sånn at vi må stille noen spørsmål rundt her. Fordi at det jo faktisk sånn da, heldigvis, at hjernens plastisitet den kan utvikles hele livet. Og det et læringspotensial kontinuerlig.
Men så det en viktig faktor som vi må være klar over. Nemlig nettsøk. Der det forsket en god del på. Her en hel rekke artikler som har forsket på hva som skjer med hjernen når man jobber med nettsøk. Jo, man peker da på at nettsøk har en tendens til å bli grunnere informasjonsbehandling. Altså at man blir mer overfladisk i det man søker på nett. Det også sånn at nettsøk har en tendens til å gi økt distraherbarhet og manglende selvregulering. Og så det et eller annet med at det noen belønningssystemer på nettet som gjør at du ofte fær videre. Sant? Du fær fra en lenke til den andre og blir tatt videre, og du får på en måte belønnet ved at du får raske treff. Og alt dette her, det viser at man skal være ganske nøye med hvordan man lærer opp elever til å være systematisk i måten å jobbe med nettsøk på. Og den smilstudien til Kromsvik, som har forsket på videregående skole, har jo da prøvd å vise denne systematikken. Hva det som skal til for at en elev faktisk skal få aktivt utbytte av et nettsøk, slik at det blir læringsfremmende, og at det utfordrer hjernen på en sånn måte at det konstruktivt? Jo. Da det første fasen jo da søke og lokalisere. Men så må man jo gå over i en fase som en lesefase, og den må da være preget av den lesefasen hvor du senker tempoet. Fordi det når man senker tempo i en leseprosess, at du mobiliserer de metakognitive ferdighetene, at du på en måte stiller indirekte spørsmål til teksten, har noen sånne underliggende ting, ja, det noe så sikkert at jeg lurer noe på, og så videre, som på en måte ubevisste mekanismer hos en sterk leser. Og så må man jo da ha en sammenstilling gjennom en fortolkning, før man former og konstaterer, slik at man da kan etter hvert bruke denne teksten til å skrive seg inn i sin egen tekst. Altså, utfordringen her det at det mye mer komplekst å få utbytte av en netttekst, et nettsøk, enn det i bok. Men det betyr jo ikke at man ikke da må gå inn i dette her, men da må oppmerksomheten være på at dette her en prosess som må læres. Og det kan de færreste av til og med videregående elever i dag. For den samme studien gjorde jo det her funnet. Når du får en digital versjon av en svært viktig artikkel som skal lese grundig for eksamen, skriver den ut eller leser du på skjermen din, sant? Da 81% av elever i videregående skole skriver den ut. Og det sier noe om manglende trening på det å kunne lese digitale tekster. Så har vi da i denne algoritmeverden og robotiseringsverden nå begynt å få inn roboter i skolen. Samtidig så kommer det nå ganske mange raffinerte program for robotisering som gjør at på en måte så blir det nesten som en slags utfyllingsoppgave, så de kan gjøre å sette inn farvekoder og sette inn tall, slik at koding bare blir koding. Og hvis vi da tenker på at hvis koding bare blir koding, så nærmest sitter og kopierer og bruker ferdige og halvferdige programmer, så det kanskje litt vanskelig å forstå hva basisen for algoritmeoppbyggingen som styrer selvkjørende biler og den type ting i dag, som viktig kompetanse for dagens unge å få ta tak i. Og da det jo sånn at når jeg snakker om digital kompetanse som analog, så støtter jeg meg veldig til igjen Aristoteles, som har tre kunnskapsformer som han sammenstiller. Han snakker om epistemisk kunnskap, altså det den kunnskapen vi nå finner i bøker eller forskning eller artikler, hvor det finnes en brotta med både håndbøker og artikler
Og det finnes forskningsrapporter som peker på digitaliseringens elendighet, og det finnes forskningsrapporter som peker på digitaliseringens potensial. Altså, forskningen er ikke entydig. Altså, hva er det du tar inn i din forståelse av den epistemiske kunnskapen? Og samtidig så snakker Aristoteles om tekne, som er den kunnskapen som er knyttet til hvordan bruker du verktøy, og hvordan bruker du de riktige tingene riktig. Og når det settes sammen med verdier, med moralsk kunnskap, med vurderinger, kritisk blikk, så utvikles det en tredje kunnskapsform hos Aristoteles, som han kaller phronesis, eller praktisk visdom. Men på toppen av det så har han da en tredje variant, nemlig som kalles prudentia, altså det her med å ha en lekende fantasi, ha forestillingsevne og mulige måter. Og det er kanskje her jeg tenker det viktigste vi står foran, nemlig, har vi forestillingsevne nok om hva som er mulig for våre elever? Har vi forestillingsevne hva som er mulig med de nye digitale utfordringene? Og har vi en litt lekende holdning til dette her? Eller blir vi engstelig og sett forbud og nærmest gjør begrensningene? Og ifølge Aristoteles da, så er da et menneske som også innehar prudentia, eller prominos, er da et klokt menneske. Så jeg tenker at mye av basisen for å tenke utfordringer i en digital verden, det er, ligger i Aristoteles kloke menneske. Hvis vi da summerer opp de tre digitale kunnskapskildene som jeg mener er vesentlige å ha med seg i dag, altså tre kunnskapskilder, vi trenger Einstein sine begrepet om forestillingsevne. Vi trenger Immanuel Kant sine teorier om erfaringsbegrensning. Og vi trenger Aristoteles sine utlegginger av praktisk klokskap. Tar vi tak i det, så kan det være at vi unngår akkurat det som veldig mange elever opplever i dag. At det er ikke liksom helt i tråd med muligheter og hva de ellers gjør. Det som skolen bidrar til. Og for å ikke gå over tida, jeg har to minutter igjen, så velger jeg å si tusen takk for at dere gidder å høre på mine betraktninger. Og så håper jeg at jeg tar med dere Aristoteles, Kant og Einstein i det videre arbeidet. Takk for meg.